Nei, man kan undre på når tid jeg tenkte å slutte det forbannede stein på asfalten. Ja, det går ikke å gå med sånne sko. Hvor faen skal vi gå nå? Ja, det er vi som blir lignet på stein under skoen. Vi kan knapt gå som idioter. Ja, se her. Ja, her. Og halka mellom her. Huker ryggen som en gammel mann på 150 år. Hvor fikk jeg trøp på noe fel? Ja. Hvor jævlig. Hei, hei. Jeg skal gå som idiot, det er det som jeg mener, altså. Nei, her, både meg og hunden, vet du. Må gå på, her må vi gå, Karl. Jeg kan ikke gå på det jævskapet. Kan ikke gå på det, det er greit galt. Det er ikke stein på asfalten. Det er bare mange måneder, nemlig. Ja, det er ikke så mye snø her, som vi ikke kan se. At det er nødvendig med stein. Nå må vi ikke gå ut, for helvete. Det er forferdelig ut, det. Frykt, altså. Hvordan det går, altså, på de veggene her. Husk at folk kunne gå her, da. Nei, jeg er ikke så klar av det. Jeg må gå og se om å kjøre bil for å klare. Forferdelig, men blir så forvannet irritert. Det er dag, hver år og snakker sammen elende. Flere måneder skal vi gå på steinen her, se her. Da skal jeg gå på her, jeg kan ikke gå her. Nå kommer sykler, jeg kan sykle til høy med stein. Hva tykker du om all steinen som er de her, du? All steinen. Hva tykker han? Hva synes jeg var han, vet du? Han vil ha stein på. Han bryr seg ikke om det er en stein. Han har ikke sånne sko heller. Hva til faen skulle jeg sa igjen? Du kan ikke gå med sånne sko her for her, det forstår jeg. Gå med steinsko i så fall. Ja, det er tidlig på morgenen onsdag der vi har en hund holdt på å gjøre fra seg her. Det var i går mandag, så var det sko i går. Jeg klarer ikke å gå på det. Det er helt forbannet mulig. Det gjør ondt som faen i under føttene. Gå på stein på hard asfalt. Gå her, Karli. Kan ikke gå her. Karli, kan ikke... Vi går her, vi. Her får vi gå. Faen, ikke gå der. Vi får sykle til sanden. Jeg har det helvete her. Det går med sånne skoene her med. Det går ikke an å gå med noen ting lenger. For tvil er bare i vinter. Må holde meg hjemme på grunn av forbannet stein på asfalten. Det går ikke an å gå ut i gang. Nei, for ondt i føttene med en gang. Hvordan skal vi gå ned her da? Helvete skreier man. Utrolig at man aldri kan lære noe. Gå på selve halka. Halka på å gå her da. Altid sånn. Ja, det er stein. Hvordan skal vi ha stein i grusen nå? Nå skal vi ha sand for hverandre. Ikke stein. Det gjør ondt under selve foten for sånn. Det forstør skoene om forresten. Skoen går et helvete til det er bare 14 år, så har det ikke vært sko. Det går svære hål i ledet. For at du slutter på det helvete her. Men det har det sånn. Det gjelder hele Arvika, nesten. Både kommune og privat. Så ser på den store steinen her. Se på den graskapet. Ingen som sier noe her, ingen større sier noe til. Skal faen ikke være sånn noe til oppe på asfalten. Faen ikke kloten det. Kloten her en, vet du. Hva faen er det kartell, steinkartell som holder på? Hva er det for noe ting? Helvete skal jeg gjøre noe. Først at det er brannet blir rasen på deg igjen. Alt det skal være noe som er hinder. For folk skal bli forvannet. Jeg kan tune. Her kan det gå til nøds. Hva skal det være? Faen, ikke stein på asfalt for helvete. Det så jeg neste dag. Ja, liksom det er litt spikvante på. Spikvante på, så er det like bra. Folk er så vanlig til å ikke si noe lenger. Tenk ikke over det, kanskje. Tror du normalt med stein på asfalten? Det er svingen her, for eksempel. Faen, kan du huske om man kunne gå her, da? Få gå her, vi kan. Få gå her, vi orker ikke. Få gå her, vi kan ikke gå i stein. Bommel. Faen, her kan vi gå. Fy faen, for svinen, her kan vi gå. Ta livet med deg inn. Faen, jeg må holde meg hjemme og sånn. Det er faen, det går til sånn. Hvor kan det gå her, Karli? Systemposer, alt mye jævlig skal alle mener. Gå mellom steinene, vet du. Har vi stein på asfalt nå, da? På veggen nå, ja. Nå nysser det. Jeg tror ikke kommunen tenker over det engang. De tenker faen ikke helt at de bare bestiller stein, de. Eller har de bestillt stein, eller bare gruser, du. Det her var fryktet, altså. Det skal være så lett å bruke
ikke bruke noen ting i så fall. Det er jo vinter, for han skal bruke noen ting nå for. Nei, jeg slutter å bli så irritert på det.